barna har det bra. Ja, man trenger jo godt passe på barn. Er det viktig å passe på barn? Ja. I tilfelle man bare er 5 år og er inne i huset helt alene. Tjener mye penger. Og så lære. Og være snille. Og passe på familien. Det er å passe på barn og sånt. Men det gjør damer også. Så det er jobben til begge er å passe på barn. Støtte dem og sånt. Ja. Hva blir du sint for? At broren min slår meg. Hva skjer når du blir sint? Jeg begynner å slå tilbake. Hva tenker du da? Jeg er sint på broren min. Hva er det som gjør at du ikke blir sint på han? Du blir mindre sint på han? At han sier unnskyld til meg. Er det viktig å si unnskyld? Ja. Hvorfor det? Fordi hvis man ikke sier unnskyld, da kan man kanskje, hvis du er venn med noen, hvis du ikke sier unnskyld, kan du kanskje ikke bli venn med dem. Er det viktig å si unnskyld? Ja, kanskje. Hvis du ikke sier det. Hvis han vil at du skal si det. Ikke på kjæresten min i hvert fall, men jeg har blitt sint noen ganger. Du har blitt sint på? Ikke sint hvis for eksempel noe er feil noen steder, og hvis du feil på ark og sånn. Da er jeg kanskje litt skuffet eller sint. Hva gjør du når du blir skuffet eller blir sint da? Tenker inni meg sånn, ignorere det som de slemme har gjort. Men hva gjør du når du blir sint? Snakker til dem igjen, til pappa hvis jeg er i skolen, så sier jeg til læreren. Hva skjer når du blir sint da? Hvordan reagerer du? Da pleier jeg ofte å gå et annet sted hvor ingen andre er og ta litt med ro. Vet du hva konfliktløsning er? Ja. Hva er det? Er at man løser, hvis for eksempel noen har kranglet på skolen, da, så er det noen som tar det opp og snakker med dem og sånn.